om han. Og det finnes ingen ord for det savnet min familie har for deg. Du dro så altfor tidlig fra oss. Ord blir fattig, og det finnes faktisk ingen ord for det her. Det finnes ingen mor og datter som hadde forholdet vi to hadde hatt. Mamma, du levde gjennom meg, og jeg elsker å fortelle deg alt. Jeg og du var så avhengig av hverandre, og vi begge elsket alltid å snakke sammen. Det var ikke sånn her det skulle bli, og vi har planlagt så mye sammen i fremtiden. Og nå skulle jo jeg endelig gifte meg, noe som var drømmen din, og selvfølgelig min. For drømmen din, mamma, var å se meg gifte meg og ha drømmebryllup, og nå skulle jo det endelig skje. Vi to har planlagt bryllupet i mange år, og virkelig sett frem til når det skulle skje, og i år var virkelig året for oss. Ingen av oss som meg og deg, mamma, og ingen hadde bunnet vi to han hadde. Jeg glemmer aldri når jeg og til Aksel kom hjem fra Tomorrowland. Og du stod klar til å være ned som den største, fineste lysrosa i rosebuketten og stod med champagne i hunden. Hun var så glad når vi kom der, og du ropte hurra, og var så glad for at vi endelig var forlovet, for nå kunne vi endelig virkelig begynne å planlegge. Ingen var som du. Og jeg tror virkelig at det ikke finnes noen som har så mye folk rundt seg som du, og som kjenner hele byen. Alle vet hvem du er, og absolutt alle snakker kun varmt om deg. Jeg lurer på hvor mange ganger folk har kommet og vært på jobb på meg, og spurt, er det du som er datteren av livet? Og folk smiler og synes at jeg er så lik deg. Og det gjør meg så bra å vite at jeg er så lik deg når du er så fantastisk som du er, mamma. Jeg skal alltid ta med meg det videre i livet. Halve meg er jo tross alt deg. Det var jo nå livet mitt skulle starte, og vi to hadde gledet oss om deg endelig skulle gifte meg. Og du skulle få bli din beste mormor til mine barn også. Jeg har så mange historier jeg kan fortelle om deg, mamma. Og alle de gangene du ordnet opp med, for eksempel champagne på bordene på søstrene. Når alt bare stod klart, til vi kom uten at jeg visste noen ting. Og så fikk jeg bare melding med masse sjampisemolja på telefonen der det stod «Kos deg i kveld, venn min». Altid ordnet du ting til meg og overrasket meg. Men ingen hadde hjertet du hadde. Du hadde virkelig det største hjertet av alle, og du dømte ingen, aldri. Alle sammen så opp til deg, uansett hva du gjorde. Og du sa dype spor i mange her, vet jeg. Du hadde alltid de klokeste ordene, og du leste mye dikt og sitat som du så opp til, som du igjen lærte oss også. Du var så takknemlig. Takknemlig for hverandre, og takknemlig for hver dag som gikk. Du var så flink til å sette ord på ting, og lærte oss virkelig, og sette pris på dem vi har rundt oss i livet. En sånn støtte som du alltid har vist alle andre, håper vi som fortsatt er igjen her, lever lenge etter. Du hadde en enorm respekt og takknemlighet for livet. Du sa alltid det at vi skulle bruke dagene maksimalt for hva den er verdt, og det sitter ettertanke til alle oss her, håper jeg. Jeg vil alltid huske når du skulle sjekke ut av St. Olav, og alle sykepleiere kom på rommet ditt og sang til deg om å være sterk når du skulle dra, og da begynte du å skrike, og igjen var så takknemlig. Absolutt alle elsket deg, og du satt virkelig dype spor på alle du møtte. Det finnes ingen som har et eneste vondt ord å si om deg, mamma. 2023 skulle bli ditt år, og Gud som du gledet deg til å stå på og gi styrke til å bli frisk, både til Lia sin dåp og til bryllupet. Det var dine store mål, og du stod frem mot å leve ordentlig igjen. Jeg kjenner ingen som satt på så stor pris på hver dag du fikk på jorda her som du. Er det noen ting du har lært meg, mamma, så er det det. Å sette pris på hver dag vi får sammen, og være takknemlig for det vi har gjort oss. Lær oss å si at vi er glad i hverandre, og elsker dem vi står nærmest, og være flink til å si ting om hverandre, og faktisk fortelle dem at vi elsker dem. Hver dag så leter jeg etter tegnet fra deg. Både på himmel, alle fuglene, bølgene, solnedgang og i drømmene mine. Og jeg håper du på en eller annen måte kan si hvor stolt du er med meg. Jeg trenger mamma som hjelper meg. Og styrker meg. Og viser meg at du er der uansett nå, selv om det er de fineste englene i himmelen. Jeg har så mye spørsmål jeg kunne spurt deg. Men innerst inn har jeg heldigvis alle svarene. For vi to er så like, og du har lært meg så mye.
var virkelig dame med bein i nesa, og du fikk deg alt du ville, og du var mitt største forbilde i livet. Mamma, du elsket havet og pappa, og du skapte et paradis på Korsvalen. Du elsket øya og det å skape ting med pappa. Dere to var så spesielle sammen, og dere ville kun være med hverandre 24-7, til og med etter 34 år. Ingenting betydde mer enn å være med pappa, og dere to gjorde virkelig alt sammen. Et sånt ekteskap pappa, der får jeg med til Aksel også. Dere to hadde jo til og med sommerklær. Jeg lover deg, mamma, at jeg skal passe på pappa for deg. Og der er hans styrke gjennom deg. Hver morgen, mamma også satt og ventet på telefonsamtalen fra meg. For å høre hvordan kvelden før har vært, og jeg gleder meg alltid til å snakke med deg. Vi to hadde et veldig spesielt forhold, men jeg kommer til å ta med meg alt det videre, til når jeg får meg en liten pie også. For du lever alltid i meg, husk. Enn alle gangene du har kjørt fra flakk, kun for å hente oss og kjøre oss inn til byen på fest hele middag, kun for å se hva vi har på oss og føle i artige stemninger, etter jeg og Tor Aksel har tatt oss en glass champagne. For livet ditt bare ser hvor bra jeg hadde, og du synes alltid det var så artig å høre om alt det vi gjorde. Du har alltid vært min sjåfør, og alltid hatt så lyst til å kjøre meg rundt. Kun for å se meg og prate med deg, lille pia di. Alle diamantene, pelsen, perleøredobbene var alltid på, og uansett hvor dårlig eller syk du var, så var også uansett de røde leppene på. Det var så viktig for deg å være velstelt, og du var virkelig dame med herskapelig stil, og hadde virkelig din beste sansen på både interiør og eleganse. Ingen hadde sånn stil som du, og himmel har virkelig fått din beste engel på alle områder. Husk det, mamma, at du lever gjennom meg og Fredrik. For bestandig, og vi glemmer det aldri. Og vi må aldri glemme mamma. Ingen av oss her. Lov meg at alle sammen her tar meg mamma i hjertet sin. Og alltid snakke om henne. Jeg kommer til å snakke om deg hver dag for resten av livet mitt. De med kloke og vise ord sitter alltid i hodet og hjertet mitt. Du har vært din beste mamma for meg og Fredrik. Og vi vil aldri glemme deg. Jeg har alltid følt meg elsket av mamma. Jeg er veldig stolt over meg. Men jeg kommer til å savne alle de gangene du skriver og tagger meg. Også om hvor stolt du er med deg. For du var min nummer 1-5. Og virkelig min største støttespiller. Du er det beste som har skjedd meg i livet. Jeg vil alltid elske mamma, og jeg glemmer aldri de røde leppesiltene og Chanel-duften. Du vil alltid være med meg, husk. For jeg elsker deg virkelig over alt, og jeg vil alltid være lille pia di. Husk at jeg er min mors datter. For jeg er lille pia di. Og jeg håper at jeg har vært verdens beste datter for deg. For du er jo erstattelig. Og ingen vil noen gang ta. Du må ha tatt det for å leve i to nærmere. Husk at du lever gjennom meg for bestandig. Og jeg skal gjøre deg stolt, mamma. Livet blir aldri det samme uten deg, beste venninna mi. Jeg elsker deg himmel og ut, mamma. Takk skal du ha, Alexandra, for flotte mot til modellen. Det var lengst for å klare det, men hun klarte det. Jeg hørte en applaus, eller? Du hadde en vakker datter, og så har vi en meget handsome sønn. Fredrik, vær så god. Ja, mormor og Alexandra føler jeg har sagt alt jeg skulle si, egentlig. Så jeg må liksom ta det fra hjertet mot deg. Først må jeg si at det er fantastisk at vi er her. Det gir litt mening for meg, for det er alt dere her. Jeg og Linn gifte oss på. Niklas er døpt her. Om en måned skal Lilja døpe seg, og om 3 måneder skal Alexandra to gifte seg. Så da er jeg fastnet at mamma også sier for å være her, synes jeg. Morsan passet alltid på å si at jeg fant til meg at det alltid var oss to. Hele tiden. Hver gang jeg snakket med meg, var alltid oss to han lignet grunnen. Ja. Men så er det litt artig at det var jo oss to han som fant den grunne farsa i Mungata.
Og det var hos trean som fikk Petra ved siden av der. Og da ble vi oss fire. Det synes jeg litt bra. Morsan var røs, og farsan var røs, og de passet på oss. Vi hadde gjort det bra. Vi hadde en kjempestor familie, hvor du fikk bonusfamilie på farsiden min på Steinkjær. Og jeg fikk bonusfamilie på Sula og Oppdal. Og mamma har jo bare hatt på seg elevestift og får jo vinket bostadssenter og sånt. Jeg kommer til å sang morgen. Det er rart å være 36 år og mamma dagt. Det må se. Og jeg tror jeg klarer å si av det. Men jeg skrev et brev der. Litt kort, men jeg skal si, men og der jeg skrev det siste, jeg skrev der, det kan jeg si, og det er oss to, oss tre, oss fire, og før vi to er det, så er oss to. Well, it's not different.